thalassofobia, altså redsel for sjøen, så burde du kanskje ikke se på denne videoen her. Eller? I dette spillet her så får jeg oppfylt mitt ønske om å være en sjømann. Jeg har jo tross alt strøket på båten før og prøvd to ganger. Kanskje dette her blir mitt tredje forsøk. Og det er oss med fiskemannen! Båten vår! Fiskebåten vår! I dette spillet så spiller man som en paranoid fisker som må fiske, samle og selge for å blant annet overleve havets store mysterier. Dagens mål er å få en stor båt. Det jeg da må gjøre er å samle nok utstyr og å tjene nok penger med å fiske til å kunne oppgradere båten min. Så jeg skal prøve å fange så mange fisk jeg kan. Her. Jeg har jo alltid ønsket å være en sjømann. Personligheten min trives veldig godt på havet. Lyden av bølger, sjø, hav, måker, brygger. Det gjør meg veldig, veldig, veldig tilfredsstilt i mitt hjerte. Jeg har fanget masse fisk! Se på hele alle fiskene mine! Jeg kan bruke en foghorn til å... Og jeg kan bruke en spyglass til å spionere. Problemet er jo bare at det er mørkt. Exposed to fog and other things increases your panic. Så det øya oppe på skjermen er stressnivået vårt. Og hvis vi ikke sover nok eller har nok lys, så er vi mer stresset. Nei! Lyset! Oi! Jeg er kjempegod på kart og kompass, så jeg er ikke bekymret i det hele tatt! Jeg er jo tross alt en sjømann. Ok, jeg er på vei ut, folkens! Beep! En fisk. Rygga. Det jeg liker veldig godt med dette spillet er at vi må spille Tetris med fisken. Nice. Jeg koser meg så mye! Altså, jeg elsker det! Nei, vi begynner å bli redde! Har jeg ganske... Kråkene! Gå vekk! Gå vekk, kråkene! Nei! Hva gjør jeg når de kommer, da? Her kommer fisken, og fiskemannen, og fiskefisken, og fisketangen, med fiskestangen. 2 hours later. Her kommer fisken, og fiskemannen. Jeg i hvert fall tar med så mye jeg kan! Se under vannet der. Hva er det verste som kan skje? At vi blir spist opp av en stor fisk? Nei! Men jeg må bare beholde roen, rett og slett. For jeg må ha planker og ark og skruer og sånn. Ja, jeg må tilbake til sjøen og sånn. Hva er dette? Jeg vil ha en sånn en. Nei. Ja. Jeg har plass. Jeg må offre en flyndre. Hva skjer hvis jeg går nærmere og nærmere lyset? Hva er det her? Jeg skjønner ikke hva det betyr! Hva er det som skjer? Hvorfor blir vi besatt av noe? Jeg elsker bølger. Jeg har lyst til å stoppe båtur nå! Nei! Ikke fiske. Nei! Nei! Nei. Gå vekk!
Nei, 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 nei! Nå er det fisk her. En stor krabbe! Wup, wup, wup! Jeg skal selge krabben min! Ja! Planker! Sånn, båten min kan ikke bli ødelagt nå, sånn, please. Nei, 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 nei! Please, nei, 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 nei! Nei! Han tok lyset mitt! App, app, app. Ikke prøv deg engang. Ha det! Bye! Det er det lyset jeg skal til. Er det ikke det? Ja, det var det lyset da. Jeg skulle til lyset. Start. Nei! What is this? Hallo! Ah! Ok! Det betyr at når jeg har fikset den siste, så kan jeg få en ny båt! Yippie! Jeg vil ha en stor båt. Jeg vil ha en stor båt. Jeg gleder meg så mye til å få den store båten min! A burst of light fills your vision, and you stagger back, briefly. Now go! Nå kan jeg kjøre fort. Det er gøy å kunne kjøre fort! Yippie! Jeg kjører fort med båten min! Se på meg, jeg har en motorbåt! Nei! Og jeg ødler båten min. So much fun! Meep! Så gøy det. Miau. Nei! Jeg ødela begge motorene. Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! Og nå kan jeg kjøpe den! Som betyr at jeg er veldig nærme båt! Fiskemannen, her kommer fisken. Med fiskemannen, og tjener penger med fiskemannen. Ja, planker! Nice. Jeg må tilbake. Sykt! Sånn, og sånn. Nei, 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 nei! Stopp! Hello. I would like a piece of you. Thank you. Herregud, så det rister. Stopp! Nei! Jeg trykker alltid på feil ting. Yippie! Åja! Nå mangler jeg bare den. Jeg kan kjøpe refined metal av hun for 500! Ai, ai, ai! Ok, nå er det bare fisk for livet, fordi nå... Fint! Yes! Play! Yes! Ba! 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 Tio! Wah! Wah! Wah!
Nice! Nå har jeg jo solgt masse allerede. Nå har jeg jo masse allerede. Cut down, cut down. Jeg har råd! Jeg har råd! Thank you! Nå trenger jeg bare å spare penger igjen. Hallo igjen! Ei! Nice save! Yay! Jeg har 500! Nå kan jeg få stor båd! Se! Repair hull damage! Ja, det går akkurat. Se nå, se nå! Yay! Jeg har fått stor båd! Yippie! Se på meg! Jeg er meint for å være en sjømann, og det vet jeg, i mitt hjerte. Lik denne videoen hvis du synes det var gøy å se på, og gjerne abonner på kanalen. Vi elsker dere. Mwah!